På vinterstid i Nord-Norge trekkes verdens fineste torsk. Sløyet og renset henges den til tørk. Vinterstormer, sol og vind gir tørrfisken dens enestående kvalitet. Etterspurt og populær på verdensmarkedet som usedvanlig næringsrik og velsmakende mat. Den norske husmor vet dette, og serverer den gjerne som vår spesialitet, lutefisk. Med ertestuer, poteter og smeltet smør, for eksempel, er lutefisk en delikatesse av rang for hele familien.